Lasse Bjørnsen Tveiten. Det er ikke sånn du behandler damer, vel, Lasse? Du behandler damene litt grann penere, da. Nå vi Anders i bakken. Ja, så ordentlig! Hvor svinner vår funksjonære i jul? Kim Andersen. Før er det fighter på andre hjemplassen. Ja, ah, der går du rett fram, Tagen. Øyvind Tagen. Tredje nummer, der går det riktig. Det er fremme i tredje. Er det Roy Arnus? Jeg gjør ikke det, Espen Bjerg, det er Sandre Jakobsen. Vi gir den.
Espen Bjerknes, trea går til Tor Magne Solberg, så det en som har lagt seg på taket med syvfølgelig til. Det senter han over. Nørstebø tester ut hele banen han på scenen. Ja, det Livgård som går på de første meterne. Får med seg Redal og Bekke Sette de tre. Det Livgård. Problemer om en gang der, og så det Markus som kjører på samme plass hver eneste gang vel, der oppe. Men det Bjørn og Liv Mål i. Ole Trusen skal inn i alternativsporet på siste runda, så blir det liten plass mellom Bråten og Bråten. Ja. Der kom det noe likt ut, og Bråten som tappte den kampen der, og Ulland opp på treet. Ja, det Bråten der, Randi. Stopp til målgang i Elvang nå. Nei, Visberg. Ja, det blir Visberg. Elvang la seg faktisk på taket. Ja, la seg på taket, ja, mens jeg følte Visberg der. Ja, det bra du så holdt om oss der. Har du fått testet det jo? En juniortrening, da skal man prøve alt. Da skal man også prøve å ligge på taket. Og det... Han kan bare krysse det av lista da han kommer inn. Hæ? Han kan jo bare krysse det av lista når han kommer inn. Ja, Kristian, jeg har testet det også, ja. Ja, jeg har fått med seg det også i løpet av sin karriere som juniortrening. Helt stygg taking. Så ikke helt hva som skjedde der, så plutselig bare lå fire. Det skulle Jørgen Lindkvang, og det fått Petra Vans, Heine Rudi. Heine Rudi for Sveiter, så kom Petra Vans med Heine Rudi. Side og side, de to favoritter på her da. Det en fettvegge bak, det Ola Jakobsen. Det Vans Vansen, det Petra Vansen. Det de to som stikker, det Petra Vans som stikker foran Heine Rudi. Ja, vi har fått nytt kvart på parteria nå. Her Vestbysset har de problemer, og Jonstrø og Bian igjen. Men det de to favorittene som stikker der, Hoff Hansen og Rudi. Ja, den stikker bare ifra her nå. Så får vi se hva de Jons velger å gjøre. Det er Petter Hoff Hansen, inn på trea da, Holtrøn Vestby, gjerne går til Ola Jakobsen, og så Vestby rett over mål og får stopp, og så det Lykkmark som i mål, og hvor ble da her Jonsen, har han brutt underveis, ja han har brutt, her på vei ned mot depoen her Jonsen. Så får vi å se at Holtrøn Vestby får svart, så da ja vel, hva det etter det som skjedde i starten her da? Antakeligvis, jeg... Jeg kan ikke si at den gjorde noe galt etter det i hvert fall. Velodromen, ja, ok. Det skjedde på velodromen, så det ikke akkurat jeg fikk noe da. Men det der han... Det som går i føringen her nå, er Peder som går i føringen. Og hvem er det som har kommet seg opp på Hamar da? Det er en Volvo-reinsatt som virkelig får seg en... ...med oss ned i velodromen. Og så det en Volvo-fører som snurrer der. Det Redal det som snurrer der, og da blir det jo et god avslag fra Stein Rudi ned til Bekkeset. Terje Flåten greier han da, avslutter med hitseier i går, fortsetter nå Terje Flåten og slår ubeseiret av Bergstøl. Med Terje Flåten starter foran Tore Bergstøl da. Vi får alle takket på trea. Vi spår han Ragnar Hilde. Vi prøver å få inn noen ganske spiller der sånn at... ...god samfunner av de. Da har vi bare to da, som kan få fullkomme til 5 omganger her på Svåler da. Jeg har mulighet på. Han kan bare kjøre der og... Kommer Nyrø. Nyrø går ytterligere 5 bøyer. Det ser ting bak.
Bjarte, Nivå, Fønnebø, side om side, og der smeller det i svingen da. Men det den som 8 meter, og det Larsen. Nå kjører det klart. Her går Hans Larsen på Vårdenhagen i Havet. Og hvor kommer vi nå da med Hans Larsen? Larsen bremser seg inn på den andre, og da det Fønnebø som har føringen. Da vil Fønnebø få hjelp. Fønnebø får en liten kissmak som han ikke tåler, og bøyer tverrer der. Og det blir Hans Larsen da, med Nymoen oppe på skjermen. Hans Larsen, Nymoen, og der var også takket. Rast ute med Andreas Lange, og så kommer Arne Sandersen også i yttersporet. Lestes altså med Tim på blå her. Det blir tid, men det blir Arne Sandersen opp i første stykket. Arne Sandersen som stykker foran Vilsberg. Vi får se om dette går i vei, men det fortsatt Østparkøren Arne Sandersen i føring med Vilsberg på andre. Ja, det Andersen og Vilsberg, de to klarer fra Lange. Lestes kommer til å brekke der, og det skjer noe lenger bak der. Og da har alle sammen Nilsen, og de ser vel også noe til Lestes blir stående. Men i velodromen da, er Arne S. Andersen, føreren fra Hoff i Vestfold. Kamera bak, Og der går Karlsrud, Karlsrud Morris. Nå det Fønnebø, så vi får oppå første, og så skal vi rulle med Bjerkstedt Greie og blande seg inn i kanten sin der. Og på en tredje, inn i Halla, prøver Ronald Serre. Halla, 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 Sia hele veien nå. Nå går det Vikkang, kommer opp på en andre. Men så kommer kanskje Olesrud på inn her, nå prøver seg. Ja, Olesrud går på inn i han. Fikk åpning der, gå på inder der, og det går rett ut på Gordon Rikas, og det blir en ny sak. Jansen på tredje. Ja, moro etter for Nils Degarud som har hatt så mye problemer i helgen, ja. Så da tar du hit seieren i 5 omganger, Nils Degarud. Det var det ute med deg nå. Inn på han da, hvor det kristne gisser ut, trea går til. Lite pusterom med det vi stuper inn i velodromen. Benjamin kan legge seg langt ut, og da kommer Heide Rudi på innert. Rudi kommer på innert, og kjører Benjamin kan i autoren, og der Rudi som fører han. Ja, det Heide Rudi grønne å passere, vi kan ikke. Ja, det Heide Rudi grønne å passere, vi kan ikke. Med hjelp av Vestby som blir sammen. Ja vel, da fikk de. Da fikk de to jentene virkelig ut av hvem som kan kjøre bil ut på her. Da blir det 15 minutters pause før vi drar i gang. Jeg gir klart signal. Sandre Jakobsen, Hans Bjørnar Fønnebø, Ole Kristoffer Gisler, Espen Bjerknes. Etter kampen mellom de tre der, så var det Solheim som... Kommando. Nei.
det var skikkelig rulling. Her på, og så får du Volvoen over deg. Du har starten over deg der. Her er det ikke mulig. Her er Henning Berg og Karlsru som drar. Dette er her nå. Henning Berg og Karlsru. Foran er Tore Bergstøl og Gjerke. Det var rødflagget der, har Volvo som kryper ut der, kryper ut der, har vi sett, kryper ut der, lille pisseholdt sin. Det er ingen fare nå, har vi sett, men vi må rødflagget. Boblen, og så er vi klare. Vi kjører, og det er bra start av starten, men så kommer to hjemmekjørerne. Det er Bergstøl, og Berg og Karlsru stiger og stiger der oppå. Henning Berg og Karlsru Bjerknes parkjære. Vi har hele Fettelås Eriksen på en femte ned i velodromen. Per Tore Bergstøl i tjetometer da, foran Hans Larsen, og så forsvinner Larsen. Larsen forsvinner. Problemer med Hans Larsen. Hans Larsen er forbi. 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 Der står Bjerknes igjen nå. Og Bjørnar Lindvold. Og det er ganske fint ut her. Her
er det som prøver å stikke. Sandra Hansen på tredje, Oddfrid Olsen på fjerde.
var nere I velodromen da. Merete Halland har et par bilengder til Susanne Bertini Hussein, Randi Sander Hansen på tredje. Da skal vi se hva gjennom Merete Halland der. Susanne Bertini Hussein ja, kanskje nærmer seg litt grann, og hun luket ned til Sander Hansen Gottfried Olsen var fjerde Merete Halland og Susanne Bertini Hussein. Merete Halland går inn i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Merete Halland kommer ganske fort, Merete Halland går inn i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4 og det gjør ikke Susanne Bertini Hussein. Hun kommer i alternativ 4
Ja, vi får se hva vi får ut av her da. Han har falt litt av det, så går inn i alternativet. Og da ligger noen veien oppe for Rete Halland. Legger seg da inn i føringen da. Reviser sammen med de som er på den andre. Ja, her ledelse fortsatt da til Merete Halland. Jeg ser ikke for lenge bak heller. Det samme rekkefølge. Passering nå over 1 runde igjen for Merete Halland. Da i tid for Susanne Bertinussen. Så det stor luke ned til Andersson da. Så tre andre ut som er det gode i Halland. Femte. Og ned i velodromen der med Merete Halland. Han var med seg da Susanne Bertinussen, men kommer ikke nærme nok Susanne. Vi har en rett og slett rundt med åpningsvingen her. Og vi skal også ha inn på en tredje fase, Randi Sander Hansen. Vi sender ikke en ting i natten, vi har fått Guro Jalland opp på en fjerde. Nå skal opp bakken her nå, Guro. Og tar fjerdeplasset, femte vårt også gjort. Og på hjemmeseier i dameplassen da, til Merete Halland. Jakobsen på yttera. Svein Oppå og Lian Kompa før han går i teten. Jakobsen. Kommer de to og fører den nedover mot velodromen for første gang. Jeg klatter ned nå. Lian seiler greit igjennom. Samme gjør Jakobsen. Lian har føringen nå. Vi ser hva plass vi skal spille. Lian er en gang her.
tidspunkt. Bruker samme taktikk som Jakob brukte på Lian på de to siste innledningene. Ja, da gjorde det, og da det jo Lian rett opp i hekken på Ivar Jakobsen da. Jakobsen holder unna, greier det forløpig. Lian rett bak seg. Går ned i velodromen for annen gang da. Olivar Jakobsen i tet foran Svein Håkon Lian. Vi ser hva slags Jakobsen er små, og han bare drøyer og drøyer. Lian blir ut der, og så blir nesten litt på vei og taper litt meter forbi. Men Lian går da opp i føring han, og Jakobsen ned på andre. Ja, har føringen av Lian nå, ser ut som vi har føringen her borte. Og den skal ned i velodomen nå for tre av gang. Fortsatt da, Lian en del meter foran Olivar Jakobsen. Ikke blitt så mye spenning med to biler. Jakobsen er litt bra i gangen på Nei, det kan bli tøft for Jakobsen. Det så noe langt etter nå at det må være et UL for Lian, hvis han skal ha noe muligheter. Klart ny passering da, Svein Håkon Lian. I en runde igjen nå. Ned i velodromen da med Lian. Har nå kjørt fra Jakobsen for godt, ser det ut som. Da blir bare større og større i hvert fall. Ja, Lian er der i svingen der nå. Jakobsen er 3-4 billengder etter. Opp på bakken her nå. Lian kjølta med Jakobsen. Det er 1-1 minutter igjen. Det gjør ikke Lian, det gjør noe store feil. Lian seifer vel mer eller mindre, bare for å få hel bil i mål. Ja, det er vel det som er viktigst nå på dette føret her. Da er det bare 2 sekunder av dem, og ikke få noen skade på bilen. Roer veldig ned her, jeg tar noe. Litt grann, men det er ikke så nærme at det er noe fare. Hvis ikke Lian skulle gjøre noe spesielt på den siste bakken opp mot målgang. Men det blir Svein Håkon Lian som vinner SM-klasse 2 da. Foran Olivar Jakobsen. Da skal vi over på Sten Oddmund Vestby. Stikker vi og går det, i hvert fall en del av dem gjør det. Og det Kenneth Aase, en kjempestart går i teten der, Kenneth Aase. Kenneth Aasen som stakk ifra inn i velodromen der med Kenneth Aase. Heiner Rudi som ligger oppe på andre. Og her har Lian på tredje. Der nå har vi en øyning på Jakob Aasen. Ja, Jakob Aasen blir liggende på taket der oppe, ja. I det Kenneth Aasen drar de to samførerne opp. Kenneth Aasen greier å holde de to bak deg. Kenneth Aase fyrer på han. Det er femte mann i landsfinalen her forrige helg. Kenneth Aase
ikke kjørt så bra den helgen for å komme seg til A-finalen. Nå leder du foran hjemmefavorittene, Kenneth Aase. Det rødt. Det rødt. Vi har ikke fått ut Oda, og da må vi rødflagge før feltet kommer. Ja, da får vi den her på nytt. Da kjører vi sannsynligvis veteran først, siden de står klare. Jeg tipper. Nå blir det Heine Rudi stikker, så Petro Fasta, så mye bedre start nå. Det Heine Rudi, Petro Fasta, så kommer også Knut Aase. Det er Petro Fasta, og så er Knut Aase på en tredje. Vi har Lia på en fjerde. Det er stor favoritten Heine Rudi, som har føringen ned i velodromen nå, foran Petro Fasta og Knut Aase. Heine Rudi, som stikker fra resten av feltet nå. Problem med det enn å ta igjen Heine Rudi, bare stikker fra ut av velodromen der med Heine. Petro Fasta og Knut Aase foran Petro Fasta, er ute av velodromen alt. Heine Rudi der, og først på kuren der oppe kommer Knut Aase og Petro Fasta. Jeg ser om Heine går fortsatt i hovedsporet da, Heine Rudi. Kommer Knut Aase. Nord-Øyvdal. Og rast ut Pål Bakke på de første meterne.
Ingvar Bakken som har vinnit allt i innledningen blir liggande bak på Bakken nu. Vi håller på en tredje. Ingvar Bakken nå foran Paul Bakken og Vivolde. Nytt svar på Engelstad. Alle fem med oss ned til velodromen for første gang da. Men ja, altså Ingvar Bakken som er suveren i helga i teten nå foran Paul Bakken. Ingvar fikk problemer nå, men fikk ordne opp i det før han skal ned i svingen nå. Skal ut, da kan Paul finne på noe mer nå. Hvis Ingvar finner på mer tur, så bør Paul ha en sjaks. Ja, Paul har tatt av til Ingvar, ja, begynner rett i giret nå. Han har tatt av til Ingvar, og så har han tatt av til Ingvar, og så har han tatt av til Ingvar. Og så har der med Ingvar Bakken da. Det kommer Paul deretter og Ingvar Vihovde. Ja. Målbakken holder da en trea foran Engelstad og Nykvar. Men disse har jo over en halv runde bak ledende Ingvar Bakken. Og her i velodromen nå Ingvar Bakken. Og vi har da på vei inn i velodromen der. Da er det viktig at vi har Nykvar kom på veldig rydde rundt på Og det vel en runde igjen på åtte passering nå. Ingvar Bakken. Han skal ut på siste runde når han passerer der oppe med mål. Og en runde igjen da. Vi holder da på en klar avplass. Mål Bakken kommer tre av Engelstad på fjerde. Ingvar Bakkerst. BMW'en har ikke alltid gått hele helgen. Ja. Og vi velodromen der. Bakken har ingen sjanser nå. Ser at han har en klar lesans på en ny bil, at han har speil til og med inn.
perfekt start. Det Halland som raskt inn til Volvo Simen, så kommer Steiner ut i dag. Men det Halland, det også under 7 år i kanalen. Det tett, det tett, og han ser oss ut. Det Det skikkelig glatt der ute da. Det Sondre som stikker ifra da. Bekkesett da. Nygaard på en tredje. Rudi på en fjerde. Da de to største favoritter. Så Sondre Jakobsen vant kvalet her oppe. Var nå blaft det. Sondre Jakobsen har jo vært god gjennom hele junior. Også de årene har kjørt senere og Sondre. Og bra fra Bekkesett da. Sondre Jakobsen som har høringa en del billengder foran Anders Nygaard. Bekkeset hele veien nå, Stein Rudi. Vi skal følge dem også med et halvt øye her nå. Vi følger med i avdelinger her nå. Vi drar ifra der fremme, Sondre nå. Mot Anders Sygaard. Mens Bekkeset fortsatt greier å holde. Kommer vi igjen da med velotromen de to første. Ja, ikke noe endringer i tid. Fortsett om Stein Rudi. Svakste bil nå, dette gjeng her. Og det meget bra det Bekkeset gjør her, for det må ligge på fjerde nå. Men Sondre Jakobsen, hva skal vi si om han da? Ute resten av gjengen her nå. Han slår mye rundt inn her i de gutta som ligger bak deg, Sondre Jakobsen. Dette fantastisk det du gjør her ute nå. Ser ut som Anders Nygaard rett og slett har gitt opp han også. Rudi holder tre og nummer 6 et fjerde. Her er målgang, ja. Da har vi mesterne som har sett målfestivalen inne. Og det Sondre Jakobsen. Og inn på plass da den gamle mester Anders Nygaard. Inn på fjerde. Helge Halland på en femte. Det var det vi har av bikjøring på Smådøl Festival 2013. Vi skal ha Halland opp til siste bakken. Ble for glatt for Halland. Hatt flere styringer. Og så takker vi femteplass. Det var det. Nå har vi en utdeling. Vi skal bud. Budlukene oppe. Bare begynne å legge inn bud på disse fine bilene. Og så ses vi på premieutdeling av bud. Og så Jakobsen. Det har blitt så mye spenning med to biler.
Ja, Boksen litt brei I gangen på Ølgrunnen. Nei, det kan bli tøft for Jakobsen. Jeg vil sånn at han tretter nå at det må være en duel for Lian, hvis han skal ha noen muligheter. Flott nypassering da, Svein Olsson og Lian. En runde igjen nå. Ned I velodromen da med Elias. Har nå kjørt fra Jakobsen for godt ser det ut som. Ja, Elias ned I svingen der nå. Jakobsen 3-4 billengder etter. Opp på bakken her nå. Rian kjølta med Jakobsen. Det en på en minutt igjen. Det gjør ikke Rian. Det gjør noen store feil. Rian seifer vel mer eller mindre. Bare for å få hel bil I mål. Ja, det vel det som viktigst nå på dette føret her. Da bare 2 sekunder. Må ikke få noen skade på bilen. Roer vi ikke ned der, jeg svarer på Rian. Litt grann, men det ikke så nærmest at det noe fare. Hvis ikke Lian skal gjøre noe spesielt på den siste bakken opp mot målgang. Men det blir Svein Håkon Lian som vinner SM klasse 2 da. Foran Oliva Jensen. Da skal vi over på Sten Oddmund Vestby. Stikker vi og går det, I hvert fall en del av dem gjør det. Og det Kenneth Aas og kjempestart går I tjeten der, Kenneth Aas og da. Kenneth Aasen som stakk ifra inn I velodromen der med Kenneth Aasen. Heiner Rudi som ligger oppe på andre. Og Halle Lian som tredje. Der nå, så har vi en øyning på Jakobsen. Jakobsen, blir ligge ned på taket der oppe, ja. I det Kenneth Aasen drar de 2 samførerne opp over da. Kenneth Aasen greier å holde de 2 bak deg. Kenneth Aasen fyrer på han. Den kjønte man I landsfinalen forrige helg. Kenneth Aasen ikke kjørt så bra den helgen, men kommet seg til A-finalen. Nå leder du foran hjemmefavorittene, Kenneth Aasen. Det rødt. Det rødt. Vi har ikke fått ut Oda, og da må vi rødflagge før feltet kommer. Ja, da får vi denne her på nytt. Da kjører vi sannsynligvis veteranen først, siden de står klare. Jeg tipper. Nei, nå blir det Heine Rudi som stikker, så Petro Fasta har så mye bedre start nå. Det Heine Rudi, Petro Fasta, så kommer også Kunnåsen. Kommer Kunnåsen, det Kunnåsen. Da blander seg inn I det her nå. Kenneth på en tredje, vi har Lian på en fjerde. Men det stor favoritten Heine Rudi som har føringen ned I velodromen nå. Foran Petrov Hansen og Kenneth Aasen. Ja, får vi se hva Heine Rudi får til her nå. Ikke en mye bedre stans enn jeg hadde. Det en tredje. Ja,
foran Elias, men det Heine Rudi som stikker fra resten av 15 år da. Heine Rudi bare stikker fra ut av velodromen der med Heine. Harald Lian markerer I parkplan 1, og har vi bare vidt I bilen. Foran Petrov Hansen ut av velodromen alt Heine Rudi der og først på kuren der oppe kommer Kate Olsen og Petrov Hansen jeg ser om Heine Rudi går fortsatt I ordsporet da Heine Rudi kommer Kenneth Olsen Petrov Hansen og tredje skjer ikke noe dit Passering der oppe med Heine I teten. Går ned mot velodromen igjen. Heine igjen. Leder nå mot det med en halv runde der Heine Rudi. Det fort I fotball her nå. Det verket med oss mellom fotballgreier. Hansen på vei ned. Heine Rudi på målflagget. Og det vil bli Heine Rudi også. Nykmark Nord-Øyvdal. Og rast ut på bakken på de første meterne. Ingvar Bakken, som har vinn I alt innledende, blir liggende bak på bakken nå. Vi holder på en tredje. Ingvar Bakken opp foran Paul Bakken og Vihovde. Nykmar på Engelstad. Alle fem med oss ned til velodromen for første gang da. Men ja, altså Ingvar Bakken som suveren I helga I teten og foran Paul Bakken. Ja, det taktikken til Ingvar Bakken nå, for å gjøre det flere flere har gjort I medlemmen. Litt av det. Ikke har gjort det, Ingvar Bakken, for å gjøre det flere flere. Akkurat smetter ut hvordan, hva gjør det nå? Ingestad, slipper den forbi. Ja, det gjør det, Ingestad. Ingvar Bakken slipper den også vært inn I alternativet. Ingvar fikk problemer nå, men fikk ordne opp I det før han skal ned I svingen nå. Skal vi ut, da kan Paul finne på noe mer nå. Hvis Ingvar finner på mer tur, så bør Paul ha en sjaks. Ja, Paul har
finne rett I giret nå. Det kan bli giring ellers for å ha utsett og litt av alt I vært. Nå kan vi gjennom en litt mer stort fart. Så yttersporet løsnes altså med en tid på blå der. Det blir tid, men det blir Arne Ornersen opp I første sykken. Arne har blitt en sånn sykken for å vise bære. Får vi se om dette går I vei, men det fortsatt høstmarkøren Arne Sander sender køring med Vilsmark på andre. Ja, det Andersen og Vilsmark to som drar ifra. Løsnes på besøk av Brekker her, og det ser noe lenger bak der. Og da var Alexander Nilsen, og han ser vel også noe til Løsnes blir stående. Men I velodromen da, Arne S. Andersen, føreren fra HF Vestfold. Og der går Kaltrud, Kaltrud Moritz. Nå det Pedersen, og vi får opp på første, og så skal vi rulle med Bjerknes Greie og blande seg inn I kampen sin der. Og en tredje, Ole Halland prøver å passere. Halland er fra siden hele veien nå. Nå, Ivald. Nå kommer Ingeldo, og går det Vikang, kommer opp på en andre. Men så kommer kanskje Ole Strøm på inn her, nå prøver seg. Ja, Ole Strøm går på inn her, fikk Vattvig der, gå på inn der. Det går rett ut på Gordon Rikas, men det blir en ny sak. Jansen på tredje. Ja, moro etter for Nils Degarud som har hatt så mye problemer I helgen. Så da tar du hit seieren I 15 ganger Nils Degarud. Det var det ute vi da I nå. Inn på han da, hvor det kommer gisser ut, trea går til... Lite pusterom I det vi stuper inn I velodromen. Fedevika legger seg langt ut, og da kommer Heide Rudi på innert. Rudi kommer på innert, og kjører Fedevika ned igjen på her. Og da det Rudi som fører han. Ja, det Heide Rudi grønne passere, I kan ikke. Ja, det Heide Rudi grønne passere, I kan ikke. Heide Rudi grønne passere, I kan ikke. Skade på byen sin, rett ut der, Peder. Skade I resten. Heide Rudi leder nå da, foran Lasse Bjørsjø. Tveiten som holder... Da blir det 15 minutters pause før vi drar I gang. Jeg gikk klart I dag. Sandra Jakobsen, Hans Bjørnar Fønnebø, Ole Kristoffer Gisler, Espen Bjerknes. Etter kampen mellom de tre der, så var det Solheim som... Det var skikkelig rulling her på, og så får du Volvo
deg. Han starter over deg der. Her vel ikke mulig. Henning Bergan Karlsrud som drar. Dette her nå. Henning Bergan Karlsrud foran Per Tore Bergstøl og Gjerke. Det er et par av Volvo-førerne som prøver å stikke. Men
seier det. Sander Hansen på tredje, Oddfrid Olsen på fjerde. Går ned i velodromen da.
Merete Halland har et par bilengder til Susanne Bertinusen, Randi Sandrans på tredje. Da får vi se hva Susanne Bertinusen ja, kanskje nærmer seg litt, og hun luket ned til Sander Hansen. Her Goldfrid Olsen var fjerde. Merete Halland og Susanne Bertinusen. Merete Halland går inn i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gjør ikke Susanne Bertinusen. Hun kommer i alternativ 4, og det gj
Ja, her ledelse fortsatt da til Merete Halland. Jeg ser ikke hvor lenge bak heller. Det samme rekkefølge. Passering nå over 901 for Merete Halland da i tiden for Susanne Martinussen. Så det stor luke ned til Randi Sandahl på 3. Femte. Og ned i velodromen der med Merete Halland. Går med seg da Susanne Martinussen, men kommer ikke nærme nok Susanne. Og vi skal også ha inn på en tredje fase, Randi Sandahl Hansen. Vi ser litt endringer på matten. Vi har fått Guro Jalland opp på en fjerde. Nå skal opp bakken her nå, Guro. Og tar fjerdeplasset, femte vårt år for jord. Og så hjemme seier i dameplassen nå, til Merete Halland. Og vi i gang, og det Lian med Jakobsen på yttera. Svein Håkon og Lian kommer før han går i teten. Bak til 4 første har Jakobsen og Lian på føringen igjen foran Olivar Jakobsen. Kommer de to førerne nedover mot velodromen for første gang. Jeg klatter nede nå. Lian seiler greit igjennom. Samme gjør Jakobsen. Lian har føringen nå. Lian er en gang her. Der er Lian i alternativet.
han brukte samme taktikk som Jakob brukte på Liam på de to siste innledningene. Ja, da gjorde det, og da det jo Ian rett opp i hekken på Ivar Jakobsen da. Jakobsen holder unna, greier det foreløpig. Lian rett bak seg. Strøm ned i velodromen for annen gang da. Olivar Jakobsen i tet foran Svein Håkon Lian. Vi ser hva som er små, og han bare drøyer og drøyer. Lian blir ut der, og så blir nesten litt på vei og taper litt meter forbi. Men Lian går da opp i føring, han. Og Jakobsen ned på andre. Ja, har føringen av Lian nå, se som vi har spenningen her borte. Og den skal ned i velodomen nå for trea gang. Fortsatt da, Lian en del meter foran Olivar. Fikk problemer der ved utgangen. Ja, og det tror jeg skal gå akkurat det. Ja, vi tester det ut av Tønsberg-kjøreren her nå. Oddfrid Olsen går på innreiner til Davidsen her. Vi lar Halland gå, for der. Og så Oddfrid Olsen på, og så hopper vi over og ned i der, ja. Der legger vi oss på taket. Borti der, og så ned på hjula igjen, ja. Ok, så ser ikke jeg med bilen, den forsvant. Den forsvant publikum, dere får se til at jeg... Mellom Sveits og Bråten her. Og vi ser at noen er velger å gå an mellom disse bordet. Ja, så har
legger seg pent på siden der. Og det Ruben Bjerknes her, som legger seg på siden. Ja. Og da det i tet, det jo nedre Hallingdal-bilen. Rudi, hva var det annet der i fjor? Her var føringen da Olesen holder Bergan Karlsson bak der. Da var det sånn der.
Lasse Bjørsund Tveiten. Det ikke sånn du behandler damer, vel, Lasse? Behandler damene litt grann penere, da. Og vi har Andersen Bakken. Ja, så ordentlig! Og skyter vår funksjonær og hjul. Kim Andersen, der Før det fighter med andre i plasset. Ja, ah, der går du rett fram, Tagen. Øyvind Tagen. Tredje mot der går det riktig. Den fremme i tete. Er det Roy Arnus? Inn på
Espen Bjerknes, trea går til Tor Magne Solberg, så en som har lagt seg på taket med synfeltet sitt. Nørstebø tester ut hele banen her på scenen. Det Livgård som kommer på første meter. Får med seg Redal nå. Og Bekke Sette er de tre. Det Livgård. Problemer om en gang der. Og så det Markus som kjører på samme plass hver eneste gang vel der oppe. Men det Bjørn og Livgård i... Ole Frøsen skal inn i alternativ sporet på siste runda, så blir det inn mellom Bråten og Bråten. Der kommer noen likt ut. Det Bråten som tatt kampen der av Ulland Akkadria. Ja, det Bråten der, Andy. Ja, opp til målgang i Elvang nå. Nei, Isberg. Ja, det blir Isberg. Elvang la seg faktisk på taket. Ja, la seg på taket, mens jeg følte Isberg der. Ja, det bra du så holdt om oss der. Hvertfall testet det jo. En juniortrening, da skal man prøve alt. Da skal man også prøve å ligge på taket. Og det... Hva kan du bare krysse det av lista da kommer inn? Hæ? Ja, da kan du bare krysse det av lista da kommer inn. Ja, Christer, jeg har testet det også, ja. Ja, jeg har fått med seg det også i løpet av sin karriere som juniortrening. Helt stygg taking. Så ikke helt hva som skjedde der, så plutselig bare lå fire. Det skulle Jørgen Ekman gå ned for Petra Vans, Heine Rudi. Det er Heine Rudi først, etter så kom Petra Vans med Heine Rudi. Side og side, de to favoritter på her da. Det en fettbegge bak. Det Ola Jakobsen. Det fantastisk. Det Det de to som stikker, det Petra Fass som stikker foran Heine Rudi. Ja, vi har fått nytt kvar på parteria nå. Her Vestbyset har de problemer, og Jonstrøm i han igjen. Men det de to favorittene som stikker der, Hoff Hansen og Rudi. Ja, den stikker bare fra her nå. Så får vi se hva de Jons velger å gjøre. Petter Hoff Hansen, inn på trea da, Holmen Vestby, fjerde Gård-Ola Jakobsen, og så Vestby rett over mål og får stopp, og så det Lykkmark som i mål. Hvor ble da her Jonsen, har han brutt underveis, ja han har brutt. Det på vei ned mot Tebo der Jonsen. Så får vi håpe se at Holmen Vestby får svart, så da... Ja vel, hva det etter det som skjedde i starten her da? Antakeligvis, jeg... Jeg kan ikke si at den gjorde noe galt etter det i hvert fall. Velodromen, ja, ok. Det skjedde noe i velodromen, så det gikk akkurat jeg fikk på den da. Men det der han... Det som går i føringen her nå, er Peder som går i føringen. Og hvem er det som har kommet seg opp på hanen her da? Det en Volvo-reinsatt som virkelig får seg en... ...med oss ned i velodromen. Og så det en Volvo-fører som snurrer der. Det Redal det som snurrer der, og da blir det jo et god avstand fra Stein Rudi ned til Bekkeset. Det Terje Flåten greier han å avslutte med hitseier i går. Fortsetter nå Terje Flåten og slår hulseier av Bergstøl. Med Terje Flåten tar den foran Tore Bergstøl da. Vi får alle pakker på en trea. Vi får han Ragnar Hilde. Vi prøver å få inn noen galt kapitler der sånn at Boen kan fullføre av de. Ja, vi bare to da, som skal få fullkomt etter fem omganger her på Skåder da. Jeg har mulighet på, jeg kan bare skjule meg der også. Det skjer ting bak der. Nivå Fønnebø, side av side, og der smelter det i
i svingen der nå. Men det det som fått noen meter, og det Larsen. Nå kjører vi start. Der går han tilbake på Morten-Hagen i havet. Og hvor kommer vi nå da med Hans Larsen? Larsen bremser seg inn på den andre, og da det Fønnebøtt som har føringen enda. Fønnebøtt får hjelp. Fønnebøtt får en liten kiss bak som han ikke tåler, og det bøyer tverrer der. Og det blir Hans Larsen da, med Nymoen oppe på skjermen. Hans Larsen, Nymoen, og der var også Tange. Rast ute med Andreas Lange, og så kommer Arne Sanders.